Den ene bilen ble hardt skadd da en personbil og en varebil kolliderte front mot front på E6 nord for Gardermoen i kveld. Kollisjonen skjedde da den ene av bilene kom over i feil kjørefelt, opplyser politiet. E6 måtte stenges i 1,5 time, men nå er det manuell trafikkdirigering forbi ulykkesstedet.